Spis! Spis! Jeg var på byen i går, så jeg... Solbrillene. Så solbrillene på. Nydelig. Jeg tar det til deg. Gjør det. Hei, jeg heter Cecilie. Velkommen i kjøkkenet mitt. I dag skal jeg hjelpe deg å fikse den der nattmatpizzaen som du hadde med hjem i natt. Nå skal den bli fresh, god, digg dagen der på middag. Pizza. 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 Følg med. Pizzaen, den tok du selvfølgelig godt vare på, selv om du mest hadde lyst til å gå og legge deg og la i kjøleskapet. Selvfølgelig kan det være fristende å bare spise den opp sånn som den er, men les på med det du har i kjøleskapet, så blir det så mye bedre. Det er jo ikke noe urter her i det hele tatt. Oregano er vel og bra. Andre urter kan du også selvfølgelig bruke. Basilikum, persille, friske urter, whatever. Jeg har lyst til å ha på litt grann løk og litt grann paprika. En rødløkrest fra i går. Legge den på toppen. Og så har jeg litt paprika også. Det er godt. Akkurat selve hacken kommer seg innere. Først skal vi frese opp den her og gjøre den litt fred, ikke sant? Eller sånn, få den litt lekker. Ja. Og så kommer den her forbaska hacken etterpå. Ja. Og så kommer hacken etterpå. Nå er den klar for selve hacken. Og det er å varme den opp i stekepanna med litt vann. Se at det blir ordentlig varmt. Og før det fordamper helt, så legger jeg pizzabitene oppi her. Pass på at ikke fyller legger faller helt av. Heller litt mer vann. Og setter jeg på lokket. Og så er det egentlig bare å vente. Pizza er jo faktisk den ultimate dagen her på maten. Hvis du kommer her nå, så hører du at det freser skikkelig inni her. Ja, vannet fordamper jo fortsatt her, og det er virkelig det som gjør at skorpa blir sprø og lekker igjen. Nå lar vi den stå noen minutter til, og så er den klar. Det samme trikset kan du bruke hvis du har et gammelt brød. Dypp det i vann, legg det på bakpapir i ovnen på 180 grader, og la det ligge i 10-12 minutter, så har du ferskt brød igjen. Nå har den ligget under her i ca. 5-6 minutter. Kan vi se her. Den er skikkelig sprø. Og det her, det tar kortere tid enn å varme opp stekeovnen, legge i pizzaen og vente på at den skal bli ferdig. Litt grann basilikum er topp på toppen. Rive den opp litt med fingrene, sånn som dette. Og så er det bare å hugge inn. Den er så sprø. Og du, etter det her så kaster du aldri pizzarester igjen. Nattmaten din putter du i kjøleskapet, og da har du en helt suveren pizza neste dag. I stekeovnen. Nei, i stekepanna. Følg med oss i neste episode, for da skal vi lage arme riddere. Men ikke denne søte varianten, vi skal lage en salt variant med litt indisk inspirasjon. Det blir skitgodt.